videre dette smertet, så trenger vi nei, tre fyrstykker sånn. Tenner jeg på. Nå skal vi leke litt med overflatespenningen i vann, i et forsøk som vi har kalt vann på tråd. Til dette forsøket så trenger du en beholder med tut, som det er vann i. Og så trenger vi ei tråd. Vi trenger en beholder til, som er tom. Og så trenger vi ei overflate som tåler vann. Så er det også litt lurt med et halvby. Vann har en ganske høy overflatespenning. Det vil si at molekylene i vann, de prøver å holde seg sammen ganske tett hele tiden. Dette betyr i prinsippet at vi skal kunne klare å få vannet til å klamre seg fast til den snora her, og gå fra den beholderen til den beholderen, uten at jeg søler så alt for mye. Det første jeg må gjøre, det er å gjøre tråden våt, sånn at vannmolekylene har noe å henge på. Det neste vi skal gjøre nå, det kan fort se litt kumlet ut. For vi må klare å holde tråden på innsiden av beholderen vår, i tillegg til å holde tråden på innsiden av beholderen med tut. Skal vi se. Ser du det? Ser du at det renner? Nå skal vi gjøre det kjente cola og mentostrikset. Til det så trenger vi Cola Light. Vi trenger Mentos. Vi trenger et stort, åpent område, helst ute. Og så trenger vi en Øyvind og en Una til å filme. Ok, det vi skal gjøre nå er at vi skal ta korken av flaska. Og så skal jeg prøve å få helt flest mulig Mentos opp i flaska. Og så må jeg løpe veldig, veldig fort. Ok, så nå må Øyvind trekke bakover med kamera, så ikke han blir skutt. Da sier vi 3, 2, 1. Det var kult, hva? Men nå lurer du kanskje på hva det var som skjedde. Og det skal jeg forklare deg nå. For brusen, den har en ganske sterk overflatespenning. Det vil si at brusen vil veldig gjerne holde seg sammen, og har ikke lyst til å slippe forbi de gassboblene som du ser her på bånd. De gassboblene, det er kullsyre eller karbongass. Den karbongassen, den trenger noe å feste seg på for å kunne danne store, store bobler. Og derfor tilsetter vi en Mentos. En Mentos inneholder blant annet arabisk gummi, som er med på å bryte overflatespenningen i colaen. I tillegg så er den ru, det vil si at den er ikke helt glatt, men den har litt sånn der bumper i overflaten, som gjør at gassboblene kan feste seg, og så skyter det til været som en geyser. Nå har det seg sånn at det går an med andre typer brus også, men forskning viser at det er Cola Light som er best. Lykke til!